Faren min døde når jeg var ganske ung, og jeg veldig usikker om jeg faktisk hadde blitt forfatter hvis ikke det hadde skjedd. Jeg husker at jeg lagde små bøker og ga bort i presang til familie når jeg var liten. Men jeg husker klarest med det var at jeg var veldig misfornøyd med dem. At jeg ikke syntes de var noe selv som 9-10-åring så synes jeg det var ikke godt kommet på, ikke godt funnet på. En jeg husker et sånn barnehjems en veldig forferdelig historie om noen barnehjemsbarn og slem bestyrer. Det nok den jeg husker klarest. Og som jeg oppfattet var veldig, og nok jo var det, klisjéfylt fortalt. Men jeg har tenkt at det var veldig strengt å tenke det som 10-åring, at det var lov å være klisjéfylt når man var 10. Men jeg har jo alltid, så veldig tidlig hadde jeg lyst til å skrive. Veldig klart minne av det. Og senere når jeg ble litt eldre, så var det jo at jeg satt mye oppe på nettene når jeg var tenåring og skrev. Og jeg tror det var en sånn følelse av at jeg hadde en ro da, som jeg ikke ellers har så mye i livet, hvordan jeg er. Men når jeg skriver så er det en eller annen ro som kommer. Og jeg blir mye smartere når jeg skriver, så det er jo behagelig. Men det er også fullt av en veldig stor grad av selvkritikk. Og jeg tror det for mange som skriver er sånn at det krever både en voldsom selvtillit å gjøre det, og tro at noen skal, det er jo en rar ting, å tro at noen skal være interessert i noe du sitter og finner på. Og at det er kombinert den enorme selvtilliten i det med en veldig, veldig stor grad av usikkerhet og mangel på selvtillit. At de lever helt parallelt da, tror jeg, hos de aller fleste som skriver. Er du blitt mindre selvkritisk med årene? Nei, jeg tror ikke det. Jeg har kanskje blitt flinkere til å ikke dvele så mye ved den. Det er kanskje litt. Jeg tror ikke den stemmen er like høy, føler jeg. Men jeg har blitt flinkere til å ignorere den, tror jeg. Det er jo fascinerende når man skriver bøker at man kan være så ekstremt opptatt av en bok. Når man skriver den, så er det jo ingenting annet nesten som teller. Og så hvis du lar et manus ligge, for eksempel, det bør ikke være så veldig lenge, for min del, hvis du lar det ligge et par måneder, så er det helt uinteressant, på en måte, at du mister helt energien, og da må man kunne diskutere hvor avgjørende og hvor perfekt bøker kan være, i og med at du selv mister interessen i et par måneder, tenker jeg. Jeg vet ikke riktig hva det var som gjorde at det tok, jeg var jo 31 når jeg debuterte. Jeg vet ikke riktig hva det var som tok så lang tid, for jeg begynte som journalist veldig tidlig. Jeg begynte å skrive ting for Klassekampen først, da var jeg 16. Og jeg var egentlig veldig fornøyd med det, å skrive det, men jeg hadde nok i bakhodet en tanke om at jeg skulle skrive skjønnlitteratur. Og jeg hadde lurt på det, hvorfor det tok så lang tid. Kanskje jeg ikke hadde så stort trykk på å gjøre det. Og jeg har jo tenkt på det, faren min døde når jeg var ganske ung, når jeg var 22 var jeg. Og jeg er veldig usikker om jeg faktisk hadde blitt forfatter hvis ikke det hadde skjedd. Fordi da fikk jeg et eller annet større press på noe jeg måtte fortelle, eller et eller annet jeg måtte ikke terapeutisk behandle egentlig, men at det var noe annet, et større alvor da, som meldte seg kanskje, at jeg måtte gjøre noe. Han hadde drømt om å bli forfatter og ikke blitt det, og tenkte jeg kunne i hvert fall gjøre det. Og så kommer det også inn det aspektet hvor man kan faktisk finne på ting, og man kan, altså den første boka jeg skrev, Bisettelsen av funnet sted, kretser rundt en død far. Og jeg tror nok det er en måte å skrive ting til live igjen da. Det tror jeg har vært ganske vesentlig på en eller annen måte for meg. Og jeg har jo sett, jeg er jo klar over det selv, at det dukker opp mye døde fedre i bøkene mine, som er en slags sånn skjebneerfaring kanskje, som jeg prøver å skrive meg bort fra det nå. Men jeg tror kanskje det var det som gjorde at det til slutt
for alvor kom i gang. Men selv da tok det jo nesten 10 år. Jeg synes ikke det er noe ubehagelig at noen sier at her bør du kutte. Her må du komme kjappere til poenget. Så det er for meg veldig faglig da. For sånn har jeg alltid hatt det. Og jeg vet ikke, kanskje andre forfattere synes at sånt er mer ubehagelig. Selv om jeg ser på teksten selvfølgelig som noe som skal være kunst i en eller annen form, så er det jo også noe som er veldig materiale, som er håndterbart. Da. Så det kan jo hende at det kommer derfra, at jeg har en annen innstilling til det. Og så tror jeg ganske mye flinkere til å, i hvert fall enn de forfatterkollegene jeg kjenner, så er jeg mye flinkere til å holde deadline. Nå har jeg jo vent meg litt til det, men rart i begynnelsen å bli intervjuet og ikke intervjuet. Det synes jeg. Forfattere snakker jo ofte om det at de husker negativ kritikk veldig godt. Og jeg har alltid innbilt meg at jeg var en sånn som ikke, at det prellet av ganske fort. Og så holdt redaktøren min en innledning til når jeg kom med den siste boka her. Hvor han helt åpenbart var en helt annen oppfatning enn meg når det gjaldt at ting prellet av. Han mente jeg var et klassisk eksempel på at når du hadde fått en veldig positiv anmeldelse, men det sto noe negativt der, så var det jeg ville snakke om. Det ene negative som var påpekt. Så det stemmer vel det da. Jeg har såpass dårlig selvinnsikt at jeg ikke skjønte det selv. Det er et skille i forfatterskapet mitt, opplever jeg selv, før den boka og etter den boka, i hvert fall grovt sett. Hvor den boka er jo rent selvbiografisk, en selvbiografisk roman. Og den utløste en eller annen måte å skrive på for meg, som er å skrive tettere på mitt eget på en eller annen måte, at begge de to neste romanene har et klart fortellerståsted som ligger tett opp til en person som kunne vært meg. Karl Ove Knausgård hadde kommet med Min Kamp-bøker, og jeg synes det var veldig frigjørende å lese det. Jeg har også tenkt på at det kan være ofte glemmende rent praktiske. Jeg sluttet som heltidsjournalist i 2008. Så dette er liksom den første hele boka hvor jeg bare var forfatter. Så var det nok følelsen at jeg kunne trå over noe. Jeg kunne gå enda lenger. At jeg turte å skrive. Jeg er veldig konfliktsky egentlig som person. Og så turte jeg å skrive om min egen familie, og den handler jo om å vokse opp i en veldig moderne familie med mye skilsmisser. Og jeg følte vel også at jeg var tilhørte den første generasjonen som nå var gammel nok til å oppleve disse foreldrene som skilte seg hele tiden, og kunne skrive om det. Men jeg var jo veldig nervøs for det. Jeg skjønte jo at, det er jo ikke et oppgjørsroman, men jeg skjønte jo at moren min kom til å bli lei seg over det, en del av de tingene jeg skrev der. Og det synes jeg var veldig, jeg synes mye av det var veldig ubehagelig å tenke på. Men likevel fast bestemt på at jeg skulle gjøre det da, fordi begrunnelsen for min del var at jeg kunne gjøre det fordi målet var å skrive med så mye medfølelse som mulig for alle disse personene som er med i boka, at jeg skulle kunne slippe unna med det på en eller annen måte. Og så er den jo selvbiografisk. Mitt navn er Jens M. Johansson i den boka, sånn som det er på ordentlig. Men ingen av de andre heter det de heter på ordentlig da. Som både fordi jeg tenkte sånn at jeg vet jo at det er sånn, min historie er sånn, men jeg har 5 yngre søstre for eksempel. Og de vil sikkert fortelle om akkurat de samme episodene på en annen måte, helt annen måte enn jeg gjør. At vi alle eier vår historie på en måte, og det vil jeg gjerne markere ved å ha ulike, ikke ha ekte navn på dem. Og så beskytte dem litt da, at hvis du googler navnet, så får du det ikke opp. Jeg fikk ingen negative tilbakemeldinger fra min familie. Jeg spurte moren min, siden hun er den som er mest med, om hun ville lese det på forhånd.
Nå skal du, altså min familie er jo, kommer jo fra et sånn, min familie er så kunstnerisk borgerskap på en eller annen måte. Så for moren min tror jeg det var litt dobbelt, det var også litt deilig å bli skrevet bok om, tror jeg. Og hun sa det at nei, så lenge det, hvis jeg mente at det var kunst, så ville ikke hun lese det med rødpenn. Som jeg synes var en raus holdning, så hun gjorde ikke lese. Og så ga jeg de vel det, sånn at de skulle lese det før det kom ut, men ikke sånn at det var ikke noe som skulle rettes på, liksom, men at de visste hva som sto. Og jeg var veldig, veldig nervøs for det, selvfølgelig, når de skulle lese. Jeg husker jeg kom på en familiemiddag, hvor jeg hadde da først vært på en guttetur til London eller noe sånt, i 4 dager, og så skulle jeg rett derfra på familiemiddag, hvor da alle hadde fått boka rett før jeg dro. Så at, det kjente jeg var å makse det litt, kanskje. Komme dit litt frynsete nerver i utgangspunktet, og så... Men, og ingen sa noe, det var kanskje det aller verste. Det var ingen som sa noe om det jeg hadde skrevet. Men det kom senere, da. Men det var... Måtte du spørre de? Nei, det gjorde jeg. Sånn tør jeg ikke. Jeg tør ikke være så konfronterende. Så senere så kom... Nei, jeg venter til de sier noe. Men har denne boka endret noe på relasjonene i storfamilien din? Jeg håper jo det. Jeg håper at det har liksom gjort at ting kan snakkes mer. Selv om jeg også er tilhenger, det er jo også med den boka, jeg er jo litt tilhenger av at man ikke snakker om alt. Paradokset å skrive en sånn bok, men likevel at noe argument, jeg har jo en slags hyllest av min familie, at vi er så veldig flinke til å feie ting under teppet. Og det er noe fint med det også. Jeg husker jeg sa det på en sånn, jeg har snakket om boka på en forsamling, og da er det stort sett, det er veldig mye kvinner og lite menn. Og så var det en mann, jeg tror det var en mann i salen, og det var det ene han lurte på, om det var greit, og det at man ikke snakket om ting, det at man feier ting, han var åpenbart, han ville, og så sa jeg, jeg mener at det er greit, og det tror jeg han synes var, det virket som han synes var ekstremt lettende. Jeg hadde lest Stoner, og så ville jeg veldig gjerne skrive en bok som dekket et helt liv, helt fra begynnelse til slutt. Og så fikk jeg det ikke til. Jeg synes det ble veldig sånn skolefjernsynsaktig når jeg skulle skrive om når man var født og vokst opp i 39-40 under krigen. Det ble veldig sånn flinkt, men ikke noe ordentlig jeg har følelse av dybde i det, da. Og når jeg kom på det med å kunne skrive det fra at fortellerståstedet var i nåtid, og at blikket inn i fortida var dagbøkene hovedsakelig, da, og så kunne man dikte videre på det for så vidt. Det var da det liksom løsna, det var da jeg klarte å skrive det, så det var egentlig sånn, men det kom i stand at jeg ikke fikk det til på den andre måten. Og så var det jo veldig gøy, og det jeg brukte mye tid på var jo å finne ut sånne historiske hendelser. Ofte blir sånn tidskoloritt veldig dumt, synes jeg, ikke sant? Når du ser serier, når de skal markere at nå går det over, når en krønike går over til 60-tallet, så spiller de et eller annet av Beatles, eller ikke sant? De viser månelandingen for å vise at veldig sånn, mens det er jo ikke sånn man husker fortida, når man var. Så jeg leste meg opp på veldig mye sånn mye mindre nyheter da, som jeg prøvde å blande inn. Det var vel ikke så mye av det som kom med, men det var, jeg tror det var viktig for meg, for å få den følelsen at det var ordentlig. Det var litt som jeg hadde vært der. Og så var det morsomt å dikte språk i disse dagbøkene. Og få lov å være... Og jeg burde merke at du har, i hvert fall jeg da, har også en litt eldre dame i meg. For Else da er jo født sånn at hun når den seksuelle revolusjonen kommer, så er hun rundt 30 og tobarnsmor, og ikke noen posisjon egentlig til å dra nytte av den seksuelle revolusjonen. I motsetning til hvis du var født bare rett etter krigen, hvor du da var nettopp student og mye yngre, og kunne ha p-pillens, oppdagelsen og innføringen av p-pillen var fantastisk. Så opplever jo Else snarere at den seksuelle revolusjonen bare har gitt mennene mer skyts
til å si jo, men det dette vi gjør nå. Det åpen å være litt med nå. Så hun opplever det bare som et nytt press da. Og ikke noe frigjørende i det hele tatt. Og jeg synes at det var interessant hvordan så få år som det snakk om kan forskyve den opplevelsen og den jo utvilsomt viktige hendelsen kan forskyve opplevelsen av det så veldig. Det var jeg veldig, sånt synes jeg interessant da. Og så jo noe som går igjen i bøkene mine også, ser jeg jo når jeg ser tilbake på dem, jo generasjons... det vel også det dagbokgreiene. Simon leser jo disse dagbøkene for at han i en ekteskap han holder på å gå dukken. Og som et forsøk på å liksom forstå kona si bedre, Kaja. Så vil han lese han tror at hvis han forstår svigermoren sin bedre, så kan han forstå kona si bedre, og til syvende og sist han jo veldig opptatt av sønnen sin, da, som han ser sliter i dette hjemmet hvor de krangler og bråker hele tiden. Og jeg har vært opptatt av hvordan generasjoner påvirker hverandre, kanskje aller mest i min egen familie, men ikke sant, hvordan det jeg synes det veldig interessant. Det at faren min døde når jeg var 22, hvilken betydning har de for de valgene jeg tar, og hvordan jeg behandler mine barn, alle disse spørsmålene har jeg vært opptatt av i skrivinga mi. Og også når jeg som journalist fortsatt, når jeg intervjuer folk, så merker jeg at til det kjedsommelige kan spørre. Jeg veldig opptatt av bakgrunnen til folk, hva foreldrene har drevet med å gjøre, og de i live? Jeg tar meg selv i dette. Og jeg synes ofte man får mye ut av det. Folk har mye å si om de tingene. Jeg tror mange folk har tenkt over de tingene. Et godt liv, den forrige, fikk jeg jo veldig mye respons fra. Ja, der ble jeg innkalt til å forelese for som pensjonistklubber og sånt, som jeg synes veldig gøy. Å snakke, jeg var på en, for eksempel, var veldig fint, hvor masse folk, nesten bare damer, kanskje bare damer faktisk, hvor de ville gjerne snakke om gamle og seksualitet, som var veldig hyggelig. Ikke noe jeg føler jeg er ekspert på, men klart boka toucher innom det. Det handler jo ganske mye om sex. Så jeg fikk mye sånn respons på det, som var gøy. Nei, jeg var litt nervøs da, altså, men jeg var ikke så klar over at det skulle handle så mye om sex før jeg gikk dit, tror jeg. Men det var veldig hyggelig. Jeg ble sterkt oppfordret til å skrive mer om gamle og sex. De mente det var et stort hull. Det har de sikkert rett i. Stort hull i norsk samtidslitteratur, men jeg har ikke kommet dit ennå. Har du mange lesere som bare venter på en bok? Det tror jeg kanskje ikke, men kanskje jeg har et lite knippe lesere der som... Der ble jeg jo spurt av forlaget, det forlaget Pilar, om å skrive den. Og når du skriver portrettintervjuer i Dagens Næringsliv, tror jeg du får en del sånne forespørsler. Og mange av de preget av at ting skal gå veldig, veldig fort. Det nesten sånn, kan du gjøre det i løpet. Hvis jeg sier jeg har litt mye å gjøre, men du kan dra ned og møte han en helg, og så... Altså, jeg føler at det liksom ikke... det klarer jeg ikke. Vi kan ikke bli gjennom en bok over en kopp kaffe, liksom. Men her fikk jeg liksom ordentlig med tid, ordentlig betalt, som også viktig. Og så var jeg opptatt av hans historie, var jeg genuint... For det første jeg veldig fotballinteressert. Jeg har skrevet bøker om fotball før, sakprosabøker. Og her var jeg opptatt av... Dette jo Norges... det mestvinnende det jo 2 nordmenn som vunnet skal jeg si at jeg sier riktig, 2 nordmenn som vunnet Champions League, det kanskje flere, men i hvert fall han har vært i 2 finaler som eneste nordmann, og har flest landskamper på herrelandslaget, og lykkes med alle disse tingene, og så det likevel han så utrolig upopulær. Og det tenkte jeg at det må jo være noe å skrive om. Og det sa jeg at det måtte være en forutsetning, at han var villig til å snakke om det. Og at vi ikke snakket så mye om, sånn som fotballspillere av og til gjør, i hvert fall. Mye om jantelov og sånn, og det sa jeg, det orker jeg vil ikke
snakke om det. Jeg synes det er uinteressant å høre fotballspillere som har lykkes godt og høre om hvor forferdelig verden har vært mot dem. Men genuint hvorfor, hva han tror. Og det skal Jon Arne Riise virkelig ha. Det stilte han opp på og var veldig åpen om de tingene, hva han tenker forklaringen. Da. Hva var det som overrasket deg mest ved han, når du etter å ha tilbrakt så mange timer i selskapet? Det tror jeg var at han leste gjennom alt jeg hadde skrevet og ga en ordentlig tilbakemelding. Det tror jeg mange kanskje ikke ville tenkt at han gjorde. For det mye kaos. Det tror jeg han var enig selv også, rundt Jon Arne Riise. Men han leste gjennom manus ordentlig, for det sa jeg at du må lese gjennom, og så må du gi meg ordentlig tilbakemelding om noe feil, eller... Og så var jeg selvfølgelig livredd for at han skulle si at du kan ikke stå alt det her. Det jo veldig, en del av det jo veldig personlig. Men han gjorde det. Leste gjennom, kom tilbakemelding, og ingenting av det som jeg var redd for han ville ta bort, tok han bort. Hvorfor han så upopulær? Ja. Eller han det? Er det bare en myte? Nei, han nok delvis det. Og noe av det har han jo... Altså, hvis jeg skal være veldig psykologiserende, så det jo at så tror jeg ikke det uvanlig at folk som har en bakgrunn som mobbeoffer, sånn som han har, får en hang til å overkompensere. Og det vanskelig å være overkompenserende og kul samtidig. Det lar seg nesten ikke gjøre. Du blir litt for mye, prøver litt for hardt. Så jeg tror det noe der. Og da hjelper det egentlig ikke hvor mye du får til. Den konstante usikkerheten som du bærer med deg, og som jo mange av oss gjør uten å være mobbeoffer nødvendigvis, kommer i veien for han da. Og har gjort det opp igjennom. At han skal ta i så hardt hele tiden. Hvis han har lent seg litt mer tilbake, så hadde akkurat det kanskje gått bedre, men da har kanskje ikke karrieren gått så bra. For han har nok fått mye energi fra dette ønsket om å overbevise folk hele tiden, og følelsen av at alle ute etter han hele tiden. Så han har nok skapt en god fotballspiller også. Kanskje ikke en lykkelig mann, men en god fotballspiller. Jeg har skrevet mye om makt og politikk i journalistikken, men aldri helt fått det til. Hatt et ønske om å gjøre det i skjønnlitteraturen nå, men ikke fått det helt til. Ikke visst hvordan jeg skal gjøre det. Synes det har blitt veldig påståelig de gangene jeg har prøvd. Og for meg så var måten å gjøre det på, oppdaget jeg, var å skrive humoristisk. At når jeg begynte å gjøre det, jeg kom på denne, som jeg synes var en litt morsom idé, da, at en fra middelklassen, den kulturelle middelklassen, som jo har disse kjennetegn om at vi føler at vi kan alt, vet alt, kan forstå alle, ofte med mye velvilje da, og mye sympati, velger å liksom gå ned i arbeiderklassen for å forstå den. At det lå et komisk aspekt der. Når jeg kom på komikken i det, så kjente jeg at ja, dette kanskje jeg kan klare å skrive politisk. Og så i tillegg så var det jo at jeg ikke hadde det så veldig bra. Kona mi var veldig syk, og at jeg hadde et behov for å skrive noe som var morsommere og mer direkte underholdende på en eller annen måte da, enn det jeg hadde gjort før. Jeg var veldig lei av mitt eget alvor, og hadde behov for å skrive noe som gjorde at jeg følte at jeg syntes det var morsomt selv å skrive. Og også at jeg kunne komme hjem til kona mi som var dårlig, og kunne fortelle om noe som var gøy da. Noe jeg hadde tenkt som var morsomt. Så det var litt sånn de to tingene som møttes. Det jo hovedgrunnen. En veldig personlig og en veldig politisk. Altså jeg har jo vært mye på Kiwi. Og jeg har jo som veldig mange andre jobbet med sånne ting når jeg var yngre i sommerjobber og sånn. Men det ikke... Jeg har ikke gjort så mye av de research-tingene han gjør. Det jeg veldig glad for det jo veldig mye ubehageligheter. Han dummer seg mye ut. Så der det rett og slett at jeg har fantasien. Jeg har ikke problem med å leve meg inn i en person som gjør så mye dumt. Det har jeg ikke. Så sånn sett har jeg det felles med Allan Berg. Med tanke på at jeg er journalist, så er jeg veldig lite til overs egentlig for så veldig mye research. Jeg
Jeg synes ofte det kommer i veien. Så lenge folk tror på det. Så bør det ikke være riktig, egentlig. Og jeg har fått noe, det er ikke som de leserne man har, det er jo ikke først og fremst folk som jobber på Kiwi. Det er det jo ikke. Men jeg har fått noen tilbakemeldinger fra folk som jobber i butikk at det er ganske riktig. Det er jeg jo veldig fornøyd med, selvfølgelig. Det tok ikke så lang tid før LO lagde en pris som var til fremme av fortelling om vanlige folks liv. Så jeg føler at hvis jeg har bidratt der, er jeg veldig fornøyd. Altså. Jeg tror ikke det, men det har vært... Jeg smilte litt da. Det var veldig overraskende likt. Når du ble intervjuet, når du ga ut din første bok i 2002 av Dagsavisen, så ble du spurt av journalisten hvorfor bestemmer en journalist seg for å skrive bok, og så svarer du... Hva svarte jeg da? For å bevise at jeg har et sjelsliv. Ja, det svarte jeg, ja. Ja. Og så spør journalisten, du er ikke ironisk. Nei. Og så svarte du overhodet ikke. Nei. Men når vi nå er her 18 år senere, er det fortsatt derfor du skriver skjønnlitteratur, for å bevise at du har et sjelsliv? Nei. Det har jeg vel bevist, kjenner jeg, når jeg har skrevet alle disse bøkene. Men jeg kunne kjenne det til når jeg var journalist, ja. Det er alltid mistanke mot journalister at de ikke har noe, de bryr seg ikke om noe annet enn de sakene de skriver. Nei, nå er det nok mer, sant, det er litt sant også. Det er jo et eller annet å bevise at det er jo noe dypere eksistensielt kan være i god skjønnlitteratur, som jeg prøver å grafse meg fram til på en eller annen måte. Som man har anledning til i skjønnlitteratur, og som er veldig vanskelig i journalistikk. Du har mye mer tid å grave inn til et eller annet som forhåpentligvis føles sant. Og det har du ikke anledning til som journalist. Og hvis det er å bevise at du har et sjelsliv, så holder jeg vel fortsatt på å prøve å bevise det.